Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia. Jeg Guro. Og i dag så vi her for å åpne goodboxen for juni. Jeg synes den har kommet usedvanlig tidlig denne måneden. Ja, det 17 i dag. Og hvis dere hører noe leking i bakgrunnen, så det Mikkel som ligger på matta si og slår på lekene sine. Det kan hende han sovner etter hvert, for han ganske trøtt, så han pleier å sovne på matta si. Ja. Han må bare prate litt og leke litt først. For det første så må vi nevne det, og det tror jeg vi glemte å nevne forrige gang, men Guriboksen har nå gått opp i pris til 279 kroner i måneden. Men de har også hevet verdien på hva du får i boksen. Og denne måneden så har vi fått forskjellige farger. Guro forklarte at det visst 9 forskjellige farger du kunne få. Ja, jeg skal ikke si det helt for sikkert, men jeg leste det på en sånn beautybox-gruppe som jeg mener meg på Facebook. Jeg vil også nevne det at hvis dere har lyst til å teste Goodbox og har lyst på første boksen deres til halv pris, så har jeg en link som jeg kan skrive i infoboksen som gjør at du får boksen til halv pris. Og har ikke noe med at jeg har på YouTube å gjøre noe sånt, alle som abonnerer. Prosit. Alle som abonnerer på Guriboks får en sånn link. Så hvis du har lyst til å teste ut første boksen litt billigere, så kan du jo sjekke ut linken. Jeg digget fargen jeg fikk. Jeg synes den rosa var ganske fin, ja. The Get Naked Box. Store produkter denne gangen. Oi. Jeg begynner med den her, ja. Coconut Water and Green Tea Extract. Detox Body Jelly. Er det en scrub? Er det en... Såpe? Hva det for noe? Nei, det ikke såpe. Det krem! Ja, det sånn du skal bare smøre, og det sikkert kjempedeilig. Mest kanskje som en litt sånn aftersun-ting. Det litt sånn seal på, så du får ikke... Jeg forventet ikke at det skulle være krem, men it makes sense. Og det fra Evoluderm? Evoluderm? Det lukter veldig sånn aftersun-solkrem-type ting. Ja. Men lukter ikke vondt. Så har vi en rosa tube. Er fra Rescue Me. Det samme som vi fikk denne... Vi fikk saltvannspray eller balsamspray for noen måneder tilbake. Jeg elsket den balsamsprayen. Og det her Nourishing Hair Mask. Kult. Jeg bare lurer på, er den som du skal skylle ut, eller skal du... Ja. Jeg liker hårmasker man skal skylle ut. Ja. Fordi det veldig... Altså, jeg skal ikke si at alle er sånn, men de hårmaskene jeg har prøvd som du skal ta i håret og ikke skylle ut, de har det med å gjøre håret fortere fett. Du skal sitte i 2-5 minutter, noe som bra lengde tid, for da kan du barbere deg under armene, eller hva du måtte finne på i dusjen i 2-5 minutter, men det ikke sånn alt for lang tid. Jeg liker ikke de som må sitte i 10 minutter og sånn, for det blir for lenge. Den lukter godt. Den lukter helt likt som balsamspray. Jeg vil nok ikke tro at dette noe jeg kommer til å bruke hver gang jeg vasker håret, men kanskje en gang i uka. Så har vi en boks. Min litt skorsa. Tromborg. Har vi skjønt hva det er? Ice Roller. Dette ser ut som noe nytt. Ja, nei, men da ble jeg sittende og gjøre sånn her da. Dette ser ut som kan være Noada en Jade Roller, men det står her usage. Det for å bruke daglig, og så skal det da hjelpe blodsirkulasjon. Det står at du skal ha den kjølig, så du oppbevarer den sikkert i kjøleskapet, sånn som en Jade Roller. Dette var veldig behagelig, og jeg synes han var kald allerede nå, selv om han ikke ligger i kjøleskapet. Ja, men det tror jeg på grunn av den flata som var her. Men denne likte jeg. Jeg tror den... Ja, Mikkel også likte den. Jeg likte at det var liten overflate, noe som vil si at det gjør det veldig lett å bruke. Og jeg har blitt faktisk litt flink til å bruke den Jade Rolleren min, spesielt fordi at det sommeren, så det varmt, og da synes jeg det litt sånn deilig å sitte med den der kalde og striken over ansiktet. Det eneste jeg synes var litt dumt at vi får ikke noe å ha den i med Jade Rolleren, så fikk vi jo en pose. Jeg vet ikke om jeg har lyst til å legge den her... Men det står også det at du skal vaske den etter hvert bruk. Ja, men hvis du legger den i kjøleskapet da. Da kan du bruke sånn Ziploc-pose, og så har du bare en Ziploc-pose som du bruker om igjen og om igjen på den. Ja, for jeg føler på en måte liksom at hvis jeg skal vaske den da, legge den i kjøleskapet og så ta den på ansiktet, så blir jo ikke det helt greit. Hygiene's Paris Serum. Det en Hyaluronic Acid Concentrate. Jeg bruker jo et Hyaluronic Acid Serum nå, fra... Oi, nei, The Original... Jeg har plutselig glemt hva det merket heter. Originals? Nei. Ordinal? Nei. Organic? Hvem vet. Jeg tok en dråpe på handa. Smøres veldig lett ut. Jeg synes det lukter agurk. Er jeg helt gæren? Nei, du faktisk ikke det. Jeg åpner ikke min, for jeg bruker ikke serum så mye, så jeg vet ikke om jeg kommer til å bruke den da. Så jeg åpner ikke bare tilfellet jeg har lyst til å gi det bort til noen andre. Jeg skal bruke. Enten Ronsbol eller Rønsbøl, Danmark. Day Cream. SPF 15. Det jo kjekt da. Jeg synes det kan lukte av noen ting, jeg.
Den lukta ikke sånn typisk solkrem I hvert fall. Altså jeg synes solkrem lukter null og nada, men jeg tror ikke det her en dag. Altså det jo ikke en sol, ren solkrem, det jo en dagkrem med beskyttelse, men jeg synes som regel så synes jeg på en måte det at den solkremlukta kommer gjennom på mye. Nei, likte den her. Og vi har fått en ny sånn maske som jeg ikke helt kjenner poenget med. Boob mask fra Mikura. Gøy. Sheet mask for breasts, firming, anti-aging og moisturizing. Ser ikke veldig mye aldring på kubbene mine. Jeg sier ikke at det ikke funker, for at jeg har vel faktisk ikke prøvd den andre vi fikk. Og den vet jeg ikke om helt var boob mask heller, men det var sånn for her oppe. Jeg vet ikke om jeg, noen gang har prøvd en direkte for puppene. Men altså, jeg tenker jo at den må prøves. Dette kommer Petter til å synes er supergøy. Jeg kommer ikke til å prøve det her på kamera. Nei. Men det ser ut som på tegningen og på pakka at det kommer til å være to kirsebær, eller hva søren det her for noe. At maska kommer til å ha det på seg hvis du ser på bildet nummer to her da. Det blir jo enda mer gøy. Men igjen, ikke noen vi kan vise frem på kamera. Vi kan jo vise den før vi setter den på selvfølgelig. Vi går igjennom mappa. Første det Rønsbøl. Full size. Og den koster 229 kroner. 229 kroner for den pitte lille her. Altså, han ikke så liten da, men I forhold til prisen så synes jeg han var litt liten. Så har vi denne store kremen vi fikk. Også full size. Og den koster 55 kroner. Det ikke gærent I det hele tatt. Det sånn som det går an å kjøpe seg på nytt da, ikke sant? Mm. Altså, det går jo an å kjøpe seg en solkrem, eller en dagkrem. Men den har en kjølende effekt på huden, Gro. Ja, men altså, la meg nå sjekke det da. Ja, det har den. Helt klart. Påfør daglig på hele kroppen. Masser inn med sirkulære bevegelser til produktet helt absorbert. Å, herregud, det lukter så syden av den der... Og nå ble jeg tatt rett tilbake til Tenerife med en gang. Han trekker seg veldig fort inn I huden, da. Det overraskende mye full size. Vi har kommet til denne facial ice roller. Den koster 250 kroner. Det synes jeg egentlig ikke var så galt. Jeg skjønner jo at det koster litt, for det jo et produkt som kommer til å vare lenge, og den type produkt jo veldig dyrt. Altså, den jo ikke noe du bruker 10 ganger, og så den brukt opp på en måte. Nei. Så har vi kommet til Mikura Boob Mask. Koster 95 kroner. Og så står det her, ja, det en brystmaske. Den inneholder to separate ark etter hvert bryst. 95 kroner, det synes jeg var litt dyrt. Med tanke på at en ansiktsmaske koster rundt 50, eller de Mikura-ene koster kanskje 99 de også. Men, ja, de vel litt dyrere, tror jeg. Men, jeg husker ikke om vi har sett Mikura. Har de det på normal? Det der vi har sett det? Nei, jeg tror det Kicks, ja. Og så skal han sitte på 15-20 minutter. Skal jeg fly rundt her med puppa ute I 15-20 minutter? Man bruker 1-2 ganger I uka. Jeg tror ikke det kommer til å skje, men det morsomt å prøve. Så har vi kommet til hårmaska, full size. Litt overrasket, for den koster faktisk bare 100 kroner. Oi. Det pleier jo å være litt dyrt. Men det ikke gæren pris I det hele tatt, for jeg tror ikke du kommer til å trenge mye. Når jeg holder den her opp mot studiolyset, så ser jeg at det går en grense her. Ja, for han tung, så det mye inn. Så Altså her slutter produktet. Oppi det ene hjørnet her så det ikke produkt, men ellers så produktet godt plassert I hele flaska, alt oppi, eller hele tuben. Så det synes jeg, men det jo 100 milliliter, altså. Og som regel så pleier man ikke å trenge veldig mye av en hårmaske. Nei, når du får sånn som den her da, som det står 200 milliliter på, så har jeg ofte tenkt på det, ok, hvis jeg tar ut alt innholdet I den her, vil det faktisk være 200 milliliter? Mm, eller det pakka som200 milliliter? Ja. Jeg så det at Mårud skal gjøre det, men nå får du får mer potetgull I mindre poser, jeg tror jeg reklamen deres. Ja, men det jo kjempebra. Ja, da, men tingen at jeg tror ikke du kommer til å få mer potetgull, jeg tror du kommer til å virke som mer potetgull, for de putter det lille potetgullet de har I den store posen I en liten pose. Selvfølgelig kommer den lille posen til å være mer full enn det den store posen men jeg tror ikke vi får så veldig mye mer potetgull. Nei. Men that was a side note. Siste ikke full størrelse, men da betyr det altså at alt har vært full størrelse unntatt en ting, og det da serumet som det siste. Ja, den her 15 milliliter. 15 milliliter verdt 275 kroner, for det dobbelt størrelse som normalpris, og den koster 410. I don't get it. Det synes jeg ganske dyrt. 410 jo ikke dobbelt pris av 275. Da vil jeg tro at det der noe du kan kjøpe I begge størrelsene, at det ikke nødvendigvis en prøvestørrelse, men du kan kjøpe den I liten størrelse og stor størrelse, og så gjør de da den store størrelsen litt billigere, sånn at du skal velge å kjøpe den store. Det jeg lærte på markedsføringsgreiene på skolen I hvert fall, så tror jeg det sånn de har tenkt. Vi gjør som vanlig og velger hva vi minst
spent på og mest spent på. Vi begynner med minst spent på, bare fordi at vi må jo gjøre det. Jeg har serumet. Jeg har puppemaska. Jeg ser ikke for meg at det kommer til å gjøre noe med puppene mine. Og hvis du må, hvis du må gjøre det her 1-2 ganger i uka i si et år da, for at du skal ha noe effekt, så er det ganske mye penger. Jeg valgte bare serum, for jeg tror ikke jeg kommer til å bruke det. Ellers så tror jeg jeg hadde valgt maska, ja, men for å være ærlig så er det jo litt morsomt å prøve det da. Det er bare så skuffende at man ikke kan liksom dele at man prøver det, for at det blir litt weird. Ja, altså det er morsomt å skulle prøve det, men jeg har det er jo ikke noe jeg hadde kjøpt meg hvis ikke jeg hadde fått det i denne boksen her. Helt sant. Mest spent på, der må jeg faktisk si at jeg er mest spent på den her. Det er kun på grunn av lukta, fordi at den tar meg så tilbake til når vi var yngre og var mye på Tenerife. Jeg velger faktisk den ice roller facial. Facial ice roller. Alt som kan hjelpe å avkjøle meg når det er varmt. Jeg må si at jeg synes denne boksen her var veldig, veldig bra. Det var mye forskjellige produkter. Når jeg så tema, så tenkte jeg kanskje at vi kom til å få for eksempel et hårfjerningsprodukt. Jeg hadde ikke brukt alt det her når jeg er naken. Jeg hadde tenkt å si det, men selvfølgelig, men det er litt sånn, du er naken i dusjen, du smører deg inn før du kler på deg, selvfølgelig. Dagkrem kan du bruke med og uten klær. Den kan du bruke med og uten klær. Selvfølgelig så må du da hvertfall ikke ha på deg genser når du skal ha puppemaska. Og jeg sier ikke det at alt måtte være at du skulle bruke det når du var naken, men jeg føler vel litt grann at jeg tror jeg ville bytte ut enten serum eller dagkremen med et eller annet hårfjerningsgreier. Spesielt fordi det er sommeren. Jo, men det er litt vanskelig, for det er ikke alle som, altså, det kan man si om alle produkter. Men det er ikke alle som tåler forskjellige ting, ikke sant? Nei, men det er ikke alle som tåler alt det her heller. Så det er jo en risiko man tar uansett hvilke produkter det måtte være. Alt av det her er kanskje produkter du velger å bruke før du kler deg om morgenen. Altså i en morgenrutine eller en etter dusjenrutine. Og den skjønner jeg. Jeg bare, når jeg så temaet i boksen, så var jeg sånn, oh, kanskje vi får en eller annen, et eller annet sånn hårfjerningsgreier. Så det savnet jeg faktisk, fordi det var det første jeg tenkte på når jeg så temaet. Men jeg synes ikke boksen var dårlig. Nei. Det tror jeg ikke Mikkel synes heller, for han virker veldig fornøyd der borte. Nei, fornøyd, men for første gang så har jeg konkret ting jeg faktisk savnet i boksen utifra temaet. Altså, jeg tenkte ikke så mye over det, skal jeg være helt ærlig. Jeg så temaet, og så tenkte jeg, ja. Jeg er fornøyd, jeg synes det var fine, store produkter. Det er produkter som kommer til å holde litt, som du ordentlig får testet før du tar en avgjørelse om du har lyst til å kjøpe på nytt. Så det eneste er vel maska, som jeg føler på en måte at kanskje ikke vi ser største forskjellen etter ett bruk, men er ikke noe jeg regner med at jeg kommer til å kjøpe meg på nytt uansett. Men det er jo liksom til og med hvis du tar bort maska, da, så er det jo 5 gode produkter som er igjen. Ja, selvfølgelig. Så, og vi ser jo det at vi har jo nå begynt å få ett produkt mer i boksen på grunn av prisen har gått opp. Så de holder jo det de har lovet med at prisen skal gå opp. Og det har du gjort da i antall også. Det er ikke sikkert de gjør det hver gang. Fordi at det kan jo være at hvis det er et kjempedyrt produkt i boksen, at de da kanskje bare får 5 sånn som det var før. Men jeg mener å huske at vi alltid i hvert fall har fått 5 uansett om noe var veldig dyrt. Nå driver Guru og regner så det synger etter her. Jeg hører at hun tenker. Give us a second. Altså, boksen er verdt ca. 1000 kroner. Ja, og så betaler du 279 kroner, det er ikke gærent. Nei, det synes jeg ikke er gærent i det hele tatt. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!